Mitt navn er Bjørn Olav Hansen. Jeg er Key Account Manager Industrial Market for SKF Norge AS. SKF er en verdensledende produsent av lagerløsninger, tetninger, smøresystem og overvåkningssystem. SKF sertifisert servicepartner sertifiserer bedrifter og teknikere. Teknikerne får kompetanse til å maksimere potensialet i produktene, slik at service og vedlikehold holdes til et minimum. Momek Services har vært med å utvikle partnerprogrammet, og i dag så er Momek Services, det sier 20 teknikere, den bedriften i Norge med flest SKF-autoriserte servicelagerteknikere. Vi ser fram mot mange prosjekt sammen med Momek Services i årene som kommer. Mitt navn er Frank Børhansen. Jeg er områdeansvarlig ved mekanisk vedlikehold, Reptim ved Momek Services. Momek er en one-stop-shop for service og vedlikehold i industrien. På roterende maskineri så utfører vi alt fra hent maskinen i produksjonslinja til en installert og igangkjørt igjen. Alle komponentene blir nøye kontrollert, og eventuelle avvik korrigeres for sammenstilling. Vi utfører også tilstandsmonitorering på maskiner i drift for å unngå uforutsette problemer. Momek jobber for å bygge fremtidens industri. Vi ønsker partnere som prioriterer bærekraft. Vi velger å bruke SKF som produktleverandør, da de jobber aktivt med bærekraft i hele bedriften. Kvaliteten er i særklasse fra komponenter til opplæring og backup support. Vi ser at kompetansen som følger med SSP-programmet er positivt. Det øker også vår tillit hos kundene.